Stopper mennesker noen gang opp og lurer på hva som foregår under bakken, under gatene? Selvfølgelig gjør de ikke det. Folk travle. De skal steder, møte mennesker, har viktige ting å gjøre. Folk ser ikke at rørsystemen eldes, rett under oss. Folk ser ikke betydningen. Det kraftige regnet fører til store utfordringer. Overbelastninger på avløpssystemene, skader på infrastruktur og miljø. Vi forventer ikke at vanlige folk tenker på det, men du gjør det. Avløp og overvannsløsninger laget for å være usynlige. Dette vet du som en profesjonell i bransjen. Du forstår at det trengs forskjellige løsninger og kreative ideer for å lage et fremtidssikkert miljø. Derfor har vi laget Vavind Spotlight. Sammen setter vi avløp og overvannsløsninger i spotlighten. Bli med og lær mer på vavind.no/spotlight.